Vårt neste dansepar, de har denne uken funnet inspirasjon hos en av tidenes aller største stjerner. Når Roar Strand skal tilbake i takt, så gjør han det som kongen av rock'n'roll. One for my... Solopartiet ditt, så ble du for meg urytmisk. Jeg var litt sånn uheldig at jeg kom ut av takten en liten periode, men jeg synes jeg fullført det godkjent pluss. Det show-uke. Vi skal finne en video som vi skal prøve å rekonstruere. Har du noen forslag? Elvis da, fart. Det som kult med Elvis er at han er si en karakter. Jeg synes bare at det fantastisk artig å danse. Det såpass fin rytme, og det livet, og det glad musikk, synes jeg. Man kan ikke. Jeg kan bare på tærne. Har aldri danset Elvis Moos før. Jeg heller, så den fordelingen den uken blir litt annerledes. Ikke sånn da, det blir jo feil. Hva skal jeg gjøre da? Ha linja. Det ser ut som han faktisk koser seg ved å ta den kontrollen over oss to. Nei, de er rett av. Det er litt kult å se at han liker en litt sånn sjef-roll. Elvis Moosen skal prøve å komme frem. Det er tempo, masse fart, det er humor. Det skal se litt kult ut, og det skal se litt klønnet ut, men det skal også være bra, da. Jeg ser klønnet ut, så kanskje jeg går litt rett inn i rollen. Da dansegulvet klart for Roar Strand og Nadia Hamitskaya og deres showdans. Det var... Jeg elsker den gitaren du spilte. Det vil jeg gjerne låne deg en gang. Du, det var mye moro her. Det var, for meg så var det litt flat dynamisk. Kunne gått litt mer opp og ned. Men det var veldig uttrykksfullt. Det ser ut som dere hadde veldig gøy. Det hadde jeg i hvert fall. Opp og ned hoppet jo i stolen. Altså, endelig fikk vi se en litt sånn moro, gøy Roar. Vi har sett den der seriøse, veldig sånn tekniske Roar. Og nå, var det liksom, nå tok du en helt ny rolle, en ny karakter. Det var tydelig å se at liksom, dette hadde du valgt, her hadde du regien. Og det var stor kos til meg, altså. Dritkult. Mona. Ja, du er helt satt på sengen din. Man ser virkelig at dette har blitt kjørt på noe som du virkelig kan. Og virkelig har kjørt helt fullt ut. Jeg har vært superunderholdende, og du er så mange elementer dere har kjørt på. Så jeg føler at det går veldig sånn at man hele tiden får noe nytt man smiler av. Så virkelig, supert, topp. Altså, når du velger
velger Jailhouse Rock og Elvis, så først jeg tenker liksom bare, wow, han har valgt å hoppe etter Wirkola, for det jo liksom en kjempesjanse å ta. Men jeg synes du klarte det veldig, veldig bra gjennom dette her. Jeg var veldig redd for at det skulle bli veldig jive-aktig. Jeg synes du var flinke som klarte å styre unna det, og klarte å holde det til et show som denne aften handler om. Så vel levert. Vi gir en stor applaus til The King, Roar og Nadia. Tatt gjestedommeren på senga. Hvor har du hentet ut disse kreftene fra? Nei, det show, det lek. Vi hadde artig, og vi har fliret mye, kan jeg si, denne uka her. Det blir mye gøy på trening også. Veldig mye gøy. Ikke bare strengen av det. Han har blitt streng. Det er han som er streng nå. Hvor morsomt var dette her å få spille litt Elvis? Det var veldig artig. Ikke så veldig med sånn Elvis-dans, som du sier, men vi baserer mye, masse på videoen. Men hvor mye vet du egentlig om Elvis? Det er litt så... Du har jo vært litt inn på det nå. Jeg vet egentlig veldig lite. Artig å danse til sangene, yes, det synes jeg. Men det en ting du sikkert ikke vet da, det at favorittsmørbrød til Elvis, det et smørbrød som med peanøttsmør. Det fritert banan, og så det bacon. Og det har jeg selvfølgelig laget til deg, Roar. Høres ikke bra ut. Har du lyst til å smake på det? Ser ikke bra ut. Yes. Klart jeg må smake. Her, det altså dette her som Roar kjører i seg nå. Hva dommen? 9 pluss. 9 pluss? Det ikke dårlig. Vi får håpe at det blir like bra hos dommerne da. Mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her dommernes poeng. Trine Delikleve. 8. Tony Ferraz. 7. Gyda Blokk Thorsen. 9 pluss. Mona Berntsen. 9. Ja, vil du se Roar og Nadia videre, så må du sende tallet 12 til 26400, eller ring nummeret på skjermen.